sliter med hudsykdommer som eksem og sånne ting, eller andre allergier, så er det viktig å tenke på da at planter har en del stoffer i seg som ikke nødvendigvis er fordelaktig for oss. Hvis man har en litt sensitiv mage, så må man tenke på da at i verden så er det sånn at alle dyr, alle ting på hele jordkloden her har forsvarsmekanismer. Det er at en zebra kan springe fort for å komme seg unna, en løve kan slåss for å beskytte seg selv, og vi som mennesker, vi bruker det intellektuelle som en forsvarsmekanisme. Nå er det sånn at når det kommer til planteverden, så er det litt annerledes. Der trær for eksempel ofte lager frukter som dyr og vi andre skal spise, sånn at vi både tar vare på treet, vi vil beholde treet, vi lar det stå der, men i tillegg til det så sprer vi frøene videre fordi at vi skiter ut i en klump av næringsstoffer som er skiten vår. Så når det kommer til rotgrønnsaker og sånne ting, så er det innlagt veldig mange beskyttelsesmekanismer i form av enzymer som er i plantene. De enzymene her, de angriper det egentlig. Nå er det jo sånn at vi har jo prøvd å forandre alle grønnsakene over tid til å ha mindre og mindre av det her, men fortsatt så kan det være mange som reagerer på det. Så hvis det her er et problem, det her med allergier eller hudsykdommer og sånne ting, så kan det være en idé å prøve seg på kjøtt, da først og fremst storfe og lam, men animalske produkter i det hele da, så du kan legge til egg, man kan i noen tilfeller legge til ost, man kan i noen tilfeller legge til forskjellige typer animalske produkter. Fordi at animalske produkter, de vil ikke ha den beskyttelsesmekanismen her, fordi de har sin beskyttelsesmekanisme på enten slåss eller røm ifra rovdyr og så videre. Så prøv gjerne den mekanismen her for å dempe hudallergier, dempe forskjellige andre allergier. Hvis du synes dette innlegget her var interessant, så kan du gå på thomasformoe.com, der jeg skriver enda mer om karnevårdietten, dypere og lengre. Men i tillegg til det så skriver jeg masse andre ting også. Thomasformoe.com. Vær så god, alt er gratis.